그냥 다들 또 날? 아. 어이 비스밀리아 할보요 브라 비엔고스가 랩트 토나 비엔오르미 어때? Jeg heter Bente Henrika Moxnes, og jeg jobber i Lingit. Så er jeg, har jeg da stillingen som produkteier. Produkteierrollen, den går jo på det med at du må være et bindeledd mellom mange ulike grupper. Men hovedpersonen, det er jo brukeren, den som skal bruke programmene våre til slutt. Og det er personer som har dysleksi, eller det som kalles spesifikke lese- og skrivevansker, da. Min jobb, det er å sørge for at brukeren får det beste produktet som vi klarer å lage. En av oppgavene mine er jo også å lage brukerstøttevideoer. Så hvis du har vært på nett, enten på Lingit sin nettside eller YouTube, så har vi masse brukerstøttevideoer som ligger der. Og der er det en stemme som snakker, og det er den stemmen her. Brukerstøttevideoene våre, de er jo laget sånn at de skal hjelpe folk som skal bruke programmet. Men ikke bare dem, de skal også hjelpe dem som er i nettverket rundt den personen som skal bruke programmene våre. Det som kjennetegner Lingit, det er nok at vi har stor faglig kompetanse, og at vi prøver å sette brukerne våre i sentrum.